Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is MKO. Ja, hei sånn. Velkommen til del 3 av MKO's vlog. I dag, jeg holder allerede på å gjøre meg klar til bussen kommer og jeg skal på jobb. Og så, nå jeg allerede på vei til gangen. For å pusse tennene. Og så skal jeg egentlig bare gå ut og vente på bussen. Så kommer en del. Så måtte jeg bare gå og pusse tennene og så komme. Ok, jeg tilbake. Ja, hei, og så nå skal jeg bare ta med meg tingene mine, og så går jeg ut og venter på bussen. Viktig å ta på sko før man går ut av et hus. Ikke glem, husk å skru av lyset før dere går ut av et hus. Ja, da vi ute. Og så går vi bare bort og venter til døren åpnes, så kan jeg gå inn og sette meg. Ja, så ser dere kanskje at jeg har på meg sånn flip-flip-buff. Ja. Jeg er fortsatt en stor fan av flip-flip. Så hvis Flipklipp ser på, lurer på hva de synes om vloggen min. De to første var kanskje litt korte, men den her blir litt lengre. Så jeg bare slapper av litt ute og venter til det kommer noen som kan åpne døren. Jeg kommer nok til å legge ut en del 4. Dette er del 3 av MKHs vlogg. Så del 4 kommer nok senere. Ja, det ser ut som at det blir litt fint vær. Det er fint fotballvær. Tenker jeg kanskje jeg spiller litt fotball senere. Men jeg spiller egentlig mest for meg selv. Så nå står jeg bare her og venter på bussen.